Hvordan vet man når man svetter i ræva? Kjenner man etter liksom med fingeren og bare oi, det er veldig klamt, ja. Ja, det er litt røffoldsvett da. Oh my god. Dagens første cola. Det er heldig, ass. Hei dere, ja, jeg går med bjørnefitte på huet. Grunnen til det er fordi at den er jævlig fashionable, og jeg er sinnssyk all i dag. Bear with me and live with it. Yeah. Yes! I dag kjører vi på med ny Jeg spør dere. Jeg er så lei meg. Jeg gikk gjennom alle videoene av den i stad, og så ser jeg 2 måneder siden, 4 måneder siden, 6 måneder siden, 7 måneder siden, og jeg bare, oi. Hello! The baddest YouTuber of the year goes to Nellie! Jeg er så lei meg, herregud, sorry. Men yes, jeg tenkte vi skulle kjøre i gang med Jeg spør dere, så jeg tenker at vi ruller filmen, og hepp! Jeg spurte dere i siste video om hvis dere skulle ha funnet opp et nytt ord, hva ville det ordet vært, og hva ville det stått for? Og her er deres beste svar. Fatte! Og det skal bety faen og fitte i et ord. Jeg synes det var litt sånn greit, fordi jeg sier faen, jeg sier fitte i alle ord. Jævla fatte! Råknøla, når du gjør noe dumt og man vil kalle henne en idiot, men det var litt gøy også. Da råknar det. Digdala! Da dingler det en dåse. Nei, det dingler ikke en dåse. Dåse? Da dingler det en busse ut av nesa di. Eller noe. Pelseklippe, det skal bli pelseklippe. Dere har så bra humor. Dere har ikke det, vær snill. Finn en andre å abonnere på, orker ikke. PC-en min står her oppe der, jeg leser kommentarene. Hvis jeg skulle funnet opp et ord, hadde det vært et ord jeg kunne brukt som avledning til en venninne når en bitch kommer, eller for ord som foreldrene mine ikke skal skjønne. Sex, slå tomater mot stolper, var hjemmelivet mitt. Jeg stiller meg akkurat det samme spørsmålet. Jeg sitter og leser dette. Trenger ikke bruke kreativiteten min engang. Måti, det skal bety må tisse, bare måti er finere. Det er helt riktig, det er veldig fint, det er nydelig. Jeg synes ikke må tisse er så veldig lærende. Så er det en som spør hva som man må bæsje da, det er det må bæ. Cola smak er godt narkoman. Nellie. Ok, la oss hoppe til neste. Oi, hvis jeg skulle finnet opp et ord, hadde det blitt kvasifiserende. Kvasifiserende er en person som tror den er så mye bedre enn alle andre, men egentlig er det kvasifiserende. Jeg hadde en sånn venn for ca. 2 måneder siden. Nå har jeg bare lyst til å gå dit og si det rett ut til henne. Du er så kvasifiserende. Det beste er at hun ikke vet hva det betyr. Nellie Krokstad er Norges beste YouTuber. Du er på førsteplass for resten av meg delt med Superwoman og Miranda 6. Så jævlig kvasifiserende. Jeg er litt slitsomt å si det, men det var kreativt. Jallo! Det betyr hallo for late folk. Jallo, hallo. Men jeg vil ikke akkurat si at det er så med laten å si jallo. Hallo, hvorfor sier jeg det tonefallet? Hallo, hallo. Jeg synes det er mye vanskeligere og mye, ikke vanskeligere, men det er mer anstrengende å si hallo, i stedet for hallo. Hallo, hallo, hallo. Så kommer jeg tilbake til det poenget der hvor jeg sa at jeg visste ikke hva jeg gjorde med lummert, når jeg sitter på rommet til roomien min og sier hallo. Oi. Shabba, laba, gud, rund, bare et artig ord. Jeg bruker det når jeg har panikk eller stresset. Lovlige. Og jeg vet det kan bety å hjelp meg, dør jeg, please, jeg trenger hjelp. Lol, jeg har lite liv, konsekvens. Shabalaba gud, rund. Shabalaba gud, rund. Ja. Degge, en jente eller gutt som irriterer han, slags hun jenter seg for å ligge. Hella, skal du være med å degge litt? Nei, min gud. Svediner, det betyr svenske blondiner. Kanskje et dumt ord, men svenske blondiner er dumme. Blæ! Føler denne kommentaren vil gjøre det litt lang. Bye! Kreativt, tror jeg. Biss, det er bæsjetiss. Jeg har 50% 18-24-åringer på en kanal her, så jeg tror alle under 18 har kommentert denne videoen. Jeg har veldig lyst på en snus, jeg kjente jeg nå. Da går jeg og henter en snus. Så enkelt er det. Oi. Takk. Et et ord for stygge folk, slash folk jeg ikke liker, eksempel. Oi, se der kommer det en vompel. Tenk å si det høyt i offentligheten uten at noen skjønner hva du snakker om. Jeg tror du hadde fått mer oppmerksomhet om du hadde sagt, oi shit, se der borte, der kommer det en vompel. Oi, her er den som rage-let. Hva er det med mennesker i dag så jævlig slem mot andre mennesker? Jeg faen meg ikke at dere som skrev de stygge kommentarene hadde turt å sagt det rett til Nellie, eller ja. Men uansett skjønner jeg ikke hvorfor dere skriver sånn til folk. Nå snakker jeg ikke bare om Nellie, men om andre youtubere eller bloggere. Veldig mye Sofie Lise. Elsker henne, hun er bra og følsom person, og jeg skrev. Og ja, jeg skrev person, ikke knulledakke. Jeg blir lei meg selv når jeg får høre et andre. Dette her har jeg bedt dem om å skrive. Maja Celine. De har ikke bare skrevet til meg at jeg er stygg. Altså, jeg er ikke stygg. Men jeg er enig, altså. Det er jo ikke fint. Det er derfor vi skal finne andre ord å kalle folk, i stedet for å si at du er stygg. Eller da kan du si at du er vompel, for eksempel. Advokado, fordi alle sier det ordet feil uansett. Helt enig. Jeg har faktisk alltid sagt avokado, men jeg vet det er mange som sier advokado, og jeg synes det er veldig søtt. Så er det en søt jente her som sier ulkt, og det betyr når du tar på deg en jakke og genseren din har under sklir opp, og den er umulig å få ned. Hun fant opp den når hun var liten. Ulkt. Det var sinnssykt søtt. Vet ikke jeg vel? Prøv å finne på noe selv, ok? Oi. Vet du hva rødfålsvotto betyr? Det er tydaling-dialekt, betyr rævsvett. Lol. Jeg har litt rødfålsvotto. Eww! Hvordan vet man man svetter i ræva? Kjenner man etter liksom med fingeren og bare oi, der var det klamt, ja. Jeg hadde litt rødfålsvett da. Spønke, det betyr å, ja, sprute. Om du skjønner, he! Oi! Prompestreng. For når du går med G-streng så klarer man ikke prompe. Jo, man klarer å prompe, det blir bare til en fis. Den høres ikke. Grumor betyr hvis en person er så grusom sånn at det er morsomt. Det var litt søt. Ikke å bli kalt det sikkert, men det var litt morsomt over. Whaleback. Når du promper ned i doskålen og du lager en type varlyd. Ok, jeg tenker at vi gir oss for denne gang. Til neste video, hvordan ville du sagt det om kidden din var adoptert? Hvordan ville du fortalt kidden din at den var adoptert? Jeg håper ikke at dere likte videoen. Hvis du gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i den neste video. Ha det!